Og så tror jeg kanskje min gode venn Zoomen blir solgt i løpet av sommerhalvåret, tenker jeg. Og da blir det dessverre bare sjetteplass. Du har ikke noen idé om hvor Zoomen kommer til å gå? Han sa til meg en gang at han I will play for you, Erik. Det spørs litt hvor jeg ender den, men